Derivasjon, et eksempel. Du jobber som økonomisjef ved Power, som er en butikkjede som selger elektronikk. Vi skal se på det samme eksempelet som vi har sett på tidligere, altså angående salg av iPhone. Da så vi at den totale enhetskostnaden, som per definisjon er gitt ved dette uttrykket, og så ser vi på det spesialtilfellet når totalkostnaden er gitt ved dette uttrykket. Da får vi altså dette uttrykket for total enhetskostnad, altså gjennomsnittlig kostnad per iPhone for butikkjeden Power. Og med denne funksjonen så fikk vi også følgende graf. Vi fikk total enhetskostnad som funksjon av x, der x er antall iPhoner solgt. Og da så vi også at vi hadde et bunnpunkt her nå. Dette det var det vi så på tidligere. Oppgave A. Finn verdien til x i minimumspunktet for total enhetskostnad når enhetskostnaden er gitt ved ligning 4107, som er denne eksplisitte funksjonen her. Det var den vi har sett på før. Oppgave B. La oss sammenligne x-verdien ved minimum av total enhetskostnad vi har funnet i dette eksempelet, altså fra oppgave A, med den x-verdien for maksimum av totalt resultat TR fra foregående eksempel. Så la oss gjøre den sammenligninga. Er antall iPhoner som Power må selge for å maksimere totalresultat og det å minimere total enhetskostnad sammenfallende? Er de to tilfellene sammenfallende? Begrunn svaret. Løsning. Funksjonen total enhetskostnad er gitt ved ligning 4107, som er denne funksjonen, og er plotta i figuren 412, som er denne figuren. Fra denne figuren så ser vi at total enhetskostnad har et minimumspunkt, og vi ser at det er her nå. Legg merke til følgende fotnote. Vi skal senere i kurset lære mer om andrederivasjonstesten, som sier noe om ekstremalpunkt er maksimalpunkt eller minimalpunkt. Men siden vi har en figur som i dette eksempelet eksplisitt viser at vi har et minimumspunkt, så er det tilstrekkelig her. Minimumspunktet total enhetskostnad inntreffer når den deriverte er lik null. Og vi har altså denne eksplisitte funksjonen i vårt tilfelle, og vi må finne når den deriverte er lik null. Da setter vi inn dette uttrykket her, inn dit nå, og så tar vi og deriverer. Men før det, la oss gjøre en liten omskriving av det røde matematiske uttrykket inni parentesen. Da har vi altså det røde matematiske uttrykket inni parentesen, og hvis vi skriver det her om på denne måten, for det har vi lov til å splitte opp brøkken slik, da ser vi at den x-en der går mot den ene av den x-en der. Den x-en der strykes mot den x-en der. Og vi står igjen med 0,75x minus 150 ganger x, 885.000 ganger x i minus første. Her har vi brukt det faktum at x 1 over x i første, sånn om du vil, er x i minus 1. Altså det vi kaller kjelleromskrivinga. Altså, kjelleromskrivinga bruker vi her. Og da kan vi bruke hovedregelen. Og hovedregelen for derivasjon sier det at hvis vi har en funksjon på et polynom av x i nt på denne måten, så er den deriverte av denne lik da går n ned, sånn som dette, og så går vi x opp i n minus 1. Altså eksponenten blir 1 mindre. Og da ser vi, da står det egentlig i første der, så da går den eneren ned sånn, så vi får en ener der. Så blir det da 1 minus 1. Den deriverte av 150 er jo
0. Og så tar vi og deriverer den her, da får vi minus 1 ned sånn, så den kommer dit. Og så får vi da x opphøyd i minus 1 minus 1. Og da får vi, da har vi altså denne ligningen, og for å bruke det faktum at x opphøyd i nullte, det er lik 1. Og så bruker vi at det her er lik x opphøyd i minus 2. Og da får vi på denne måten, så kan vi sette den over her, for det vi nå ønsker er å løse med hensyn på x alene. Vi løser med hensyn på x alene, og flytter den altså over, sånn som dette. Da ser du at x i minus 2, det er 1 over x i andre. Og det benytter vi oss av her. Så ganger vi med x i andre på begge sider, sånn som dette, for da går den mot den. Og vi står igjen da bare med 0,75 her, og bare 85 på høyre siden. Så deler vi på 0,75 på venstre, og da deler vi også den her på 0,75 på høyre siden. Når vi gjør det, den strykes, som sagt, og så deler vi på 0,75. Da går 0,75-en over dit, for nå har vi 0,75 der, så stryker vi den mot den, og så har vi 0,75 der nå. Da er det altså 85.000 delt på 0,75, sånn som dette. Så tar vi kvadratrota på begge sider av ligningen. Så det vi gjør da, vi tar kvadratrota der, og vi tar kvadratrota både på venstre og høyre side. Da vet vi at kvadratrota av x i andre, det er det samme som x i andre, og kvadratrot er det samme som opphøyd i en halv. Og da ser vi at den toren der og den toren der stryk, så vi står igjen med x i første, eller bare x om du vil. Så altså x i andre og kvadratrot i inverse operasjoner, så da ser vi at det her blir bare x til slutt. Og denne regner vi ut ved hjelp av kalkulator, og svaret blir 336,7. Konklusjon. For å minimere enhetskostnaden, total enhetskostnaden blir minst mulig, må Power selge 337 iPhone. Løsning. Oppgave B. La oss først se på total enhetskostnad som er gitt ved dette uttrykket. Og da så vi at total enhetskostnad blir minimal. Da må vi selge 336,7 iPhone. Da så vi at vi hadde en minimum her nå, i det bunnpunktet her nå, altså at total enhetskostnad er minimum når vi selger 336,7 iPhone. Så ser vi på totalt resultat og sammenligner med det, for det var de to oppgaver ba oss om å sammenligne. Da, for å maksimere totalt resultat, så fant vi i en tidligere oppgave at x-en, altså antall iPhone-er vi da må selge, er 891 iPhone-er. Altså, totale resultatet maksimeres og blir størst mulig når vi selger 891 iPhone-er. Da er altså konklusjonen maksimalt resultat TR og minimal enhetskostnad TEK av x er ikke sammenfallende. Det vil si det inntreffer ikke for samme verdi for x. Dette er fordi at hvis vi skal maksimere resultatet, så må vi selge 891 iPhone-er. Skal vi minimere kostnaden til Power per iPhone, så må vi selge bare 336 iPhone-er. Altså, de punktene er ikke sammenfallende. La oss igjen se på den totale enhetskostnaden TEK av x. Total enhetskostnad er definert generelt ved dette her, som er total enhetskostnad delt på x antall iPhone-er i vårt tilfelle. Og det spesifikke eksempelet vi så på er at når totalkostnaden er gitt ved dette uttrykket, og det vil vi kalle da form 1. Og form 1, det er en brøk. Dersom vi da utfører brøken, gjennomfører den, så får vi altså form 2. Og da ser vi at vi har to forskjellige former
omskrivinga av samme uttrykk. Vi har likhet her, så det er likhet i den forstand at de er det samme uttrykka, men vi har skrevet det på to forskjellige former. Form 2. I power-eksempelet foran så brukte vi form 2 sammen med hovedregelen for derivasjon, samt Kjeller-regelen, eller Kjeller-omskrivinga. Form 1. Ved å bruke form 1 så trenger man regelen for derivasjon av en brøk. Og det vi kan si, det vi nå skal gjøre, er å bruke denne formen, form 1, for å gjennomføre dette her ved hjelp av regelen for derivasjon av en brøk. Det er litt mer detaljert og litt mer regning, men vi skal vise at vi får samme svaret. For det er litt lurere å gjøre det denne omskrivningen her, da kommer vi litt billigere i mål. Uansett om form 1 eller 2 brukes, så må svaret bli det samme. La oss sjekke om det blir det, om svaret blir det samme. Vi deriverer total enhetskostnad med hensyn på x. Da altså har vi den totale enhetskostnad derivert, så vi kan skrive på Leibniz-form på denne måten. Deriverte av total enhetskostnad derivert med hensyn på x. Det er altså deriverte av hele det uttrykket som står inne i parentesen, derivert med hensyn på x. Altså, nå ser vi på form 1. Og da ser vi at dette her er på formen u delt på v, altså en brøk. Da vi kaller den her for u, og vi kaller den der for v. Og da ser vi at vi bruker da, når vi har en funksjon som er på u delt på v-formen, sånn som vi har her, så er altså dens tilsvarende deriverte, f derivert av x, ved hjelp av denne formelen. Som er litt komplisert, men vi må i hvert fall komme i mål, slik som vi har gjort ved den andre metoden også. Så la oss sjekke. Da ser vi at vi tar den formen der, for den deriverte er jo gitt ved dette, så vi bruker denne setninga. Så må vi nå derivere. Så da ser vi at i vårt tilfelle så er altså den der lik u, og den der lik v. Da setter vi det inn. Da ser vi det at vi skal ha u derivert, altså vi skal ha den der derivert. Så skal v-en her, den skal ikke gjøres noe med, så da v-en som er bare x da, den var jo enkel, det er bare den x-en der. Så setter vi inn her for u, den setter vi inn der, den skal vi ikke gjøre noe med, men v-derivert der nå, den skal vi gjøre noe med, så vi skal derivere den x-en der nå. Der skal det være en derivert. Da ser vi at når vi nå bruker å derivere den på vanlig måte, så går den ned. Så det blir 2 x i 2 minus 1. Derivert av minus 150 x er bare 150. Og derivert av 85 000 som en konstant er 0. Da er vi ferdig med en derivasjon der. Og det skal vi ganges med x, så den må vi huske på. Så skal vi ikke gjøre noe med det uttrykket der, så det bare må vi fortsatt være med på. Men den deriverte, altså x derivert, er lik bare 1. Altså, den er der nå. Så tar vi og åpner opp parentesene, bruker en distributive lov, sånn som dette, og da får vi den ganger den, og så 0,75 ganger 2 er 1,5. Så blir det x i første, men så er den x-en der, blir x i andre. Så er det minus 150 ganger x, det blir den. Og så bare åpner vi opp parentesen her nå, da får vi minus 0,75 x i andre, og så skal vi bare gange med 1, så det er greit. Minus 0,75 x i andre. Minus og minus gir pluss 150 x. Og igjen da, minus og pluss gir minus 85 000. Og så ser vi at vi har minus 150 der og pluss 150 der. Vi må samle alle like ledd. Og de kansellerer akkurat. Og vi har altså her nå samlet like ledd her nå, der har vi 1,5x i andre og minus 0,75x i andre. Og når vi samler dem, så får vi
150, som sagt, kansellere, og så samler vi disse to karene der, x i andre ledda, og da får vi 1,5 minus 0,75 x i andre der, og det gir da 0,75 x i andre. Og så konstantleddet, minus 85.000, overlever også. Og da kan det skrives på denne måten, for da kan vi ta 0,75 x i andre minus 85.000. Så deler vi på x i andre der, og deler på x i andre der, fordi at vi har en x i andre som fellesnevner. Da ser vi at en x i andre der og en x i andre der kansellerer, og vi står igjen med bare 75, altså vi står igjen bare med dette leddet. Og da ser vi sammenlignet med det, med det vi fikk når vi brukte form 2 og hovedregelen for derivasjon, og da fikk vi dette uttrykket. Og da sammenligner vi disse to her, vi sammenligner disse, og vi ser at de er like. Samme. Konklusjonen er altså, vi har nå brukt derivasjon av en brøkk, som er litt mer detaljert regning, og fått dette svaret. Om vi var lur og omskrev funksjonen, slik at vi kunne bruke derivasjon av et produkt i stedet for, så fikk vi dette her, altså det samme. Men kanskje sistnevnte metode var litt billigere å komme i mål, og litt mindre regning. Men som sagt, det er flere veier til Rom, og her viste vi hvordan derivasjon av en brøkk brukes. Og vi så at det var samme måten samme vi fikk om vi deriverte et produkt i dette sammenheng. Og det er et godt eksempel på bruk av disse derivasjonsreglene.